Ja, hei igjen. Velkommen tilbake. Lenge siden, men det er en liten vlogg i dag. Vi er, dette klokka er blitt 08.18. Familietur til Sverige. Den månedlige handleturen vår. Nå sitter vi på Basteferje fra Horten til Moss. Og så skal vi da til Nordby, maksimalt. Og senest var det i går. En artikkel hvor jeg har testet masse matvarer og i Sverige og sammenlignet med billigste man kunne finne i Norge, og da var det fortsatt 67% billigere i Sverige, så det er derfor vi drar. Så vi planlegger middag for en hel måned. Det er sånn vi pleier å gjøre, og da trenger vi å handle inn, så ja, følg med videre. Koser du deg, Lea? Ja. Utvalget her er jo 100 ganger bedre enn i norske butikker. Og koser vi oss. Spis litt cheddar. Skal vi ha kjøtt? Her kommer mor med kjøtt der. Sånn, far bort med handlevogna, bort til bilen min. Han er på 2500. Så kjøper vi sånn små tilbehør i Norge da, poteter og sånt, men det kalles en billig månedshandel med middag. Så lønner seg å planlegge litt, så har bilen forlått å lade litt også. Så koblet den, billigere strømpris her enn det er hjemme, så ja, kjører videre. Det ramløs at meg den gangen her. Ganske lei monster, altså. Vann, det blir man heldigvis ikke lei av. Se nærmere. Ja, far skal ikke ha godteri. Jeg er på sånn treningsdiett og opplegg, så det vet dere. Jentene kan få. Og her er det beste godteriet. Ikke at det smaker sikkert best, men det er gøy også da. Det er det som tels. Ja, da er vi innom der handlet små greier. Her koser jentene seg, og her er det ragga-bil her. Så skal pappa ha litt proteinpulver. Yes, jeg kjører. Da har vi vært og kjøpt litt proteinpulver. Det er viktig, skal du trene, så, og det funker. Og så har vi kjøpt noen proteinbarer, både fru og jeg. Hun starter opp nå. Det er hyggelig at vi er to om treninga, ikke bare én. Det blir jo lørdagsgodt vårt, fru, er det ikke sånn? Hva var det vi kjøpte? Var det Milky Way, hva for den ene? Ja, Rocky Road. Rocky Road, ja. Bearbells. Ja, så det er... Og det er litt lov da, for det skal litt lov å kose seg selv med en trener der. Og det er jo da lørdagene for oss, som vi legger opp til. Og når det gjelder ferdigmat, dere som ser, det har jo ikke kommet mange matvideoer i det siste. Og nå er jo sånn, alle matvideoer her er jo stort sett fra helgen, og det er jo lov å skjeie ut i helgen. Det skal du også gjøre, selv om du går ned og det er jo ukedagene det gjelder, og ikke minst, eller for meg, min del. Jeg har kuttet ut øl, og kuttet ut godteri, og kuttet ut potetgull. Det har resultert i en 8-9 kilo nedgang på en måned. Det må jeg være fornøyd med. Og enda viktigere, biceps har gått opp 6 centimeter, 36-42. Enda mer fornøyd med, og det er frua også. Jeg sier ikke noe. Nei. Så jeg begynner å bli bra sexy. Neida. Men vi snakker om cheat day. Det er litt viktig å unne seg, og når vi er på tur, så pleier vi å spise mens vi er i Sverige. Og eldste jenta har bestemt at det skal være McDonald's, og det må unne. Ja, da er det grinig bak her, så da kutter vi det. Yes, da er det egentlig bare å avslutte vloggen for i dag, for nå er vi på Mac'en. Og vi er snart ferdig å spise alle sammen. Det er nam nam, ja.
veldig fornøyd. Det far også. Fått det han trenger. Ikke så mye, men litt rande. Mor har fått det han trenger, så da skal vi egentlig bare pakke, og så det straka veien hjem til der. Så tusen takk for at du så på. Legg gjerne en kommentar. Ha det bra.